Har du et gullkort til de norske elbilprodusentene? Det først og fremst å sørge for at en har mulighet for finansiering. Og det jo derfor dette såkalte gullkortet, som jo ikke noe tilskudd, men bedre muligheter for å få lån for gode prosjekter i næringslivet, det vil også komme. De som har gode miljøprodukter og selger til gode. Så det betyr at både Elbil Norge, som produserer bil i Oslo, og Think, som produserer i Ørskog, har mulighet til å bli inkludert i de ordningene? Det som viktig for dem, det at de har en bank som benytter seg av de ordningene, og som har mulighet til å låne ut penger. Og det derfor vi har gjort mange tiltak på den sektoren. Men så blir jo banken må vurdere hvert enkelt prosjekt, da. Så det jo ikke noe garanti for at hvert prosjekt får finansiering, men det et tiltak for å sørge for at det skal bli mulig å finansiere gode prosjekter. Så tilgangen på biler kritisk? Nei, men så ikke sant, jeg helt enig, og vi var faktisk i ferd med å ta kontakt med Think igjen for å høre hvordan det lå an nå. For en stund siden jeg har vært i kontakt med det, men jeg hadde ikke rådvært med tid til å gjøre det nå, før helgen. Så da blir det til neste uke for å høre med dem. Har du elbil, eller? Jeg har en elbil i Oslo. Har du? Som min bror og jeg har sammen. Ja. Wow. Ja. Og KrF fan av elbiler? Ja. KrF fan av elbiler? Ja, vi veldig fan av elbiler. Og det jo på en måte, det som spennende nå at de begynner å bli så gode at de veldig funksjonelle. Og derfor så det viktig at akkurat nå når vi står før et gjennombrudd, at vi virkelig fortsetter med elbilproduksjon i Norge. Spørsmålet hva kan politikerne gjøre, og hva kan KrF gjøre, og hva kan samfunnet gjøre for å fremme produksjon og arbeidsplasser i Norge? Det jeg tror vi kan gjøre at vi kan legge bedre rammevilkår for produksjon av elbiler i Norge. Og nå har jo finanskrisen kommet, og den har gjort at vi har enda større behov for både arbeidsplasser i Norge, og det bør jo gjøre også at vi kan komme med rammevilkår og direkte støtte, for eksempel gjennom kreditter til disse selskapene. Da må det selvfølgelig gjelde alle produsentene, det må være på like vilkår, men jeg tror at elbilen den blitt bedre og bedre for hvert år som har gått, og jeg synes og de fungerer godt nå, ikke minst i storbyene, men også i en del av Distrikts-Norge så elbilene begynt å bli utbredt på mindre distanser. Så de blir bedre og bedre, og vi har nå et kompetansemiljø for flere deler av landet. Det må vi ivareta, og de må få bedre rammevilkår, og det må vi jobbe for som politikere. Det vil KrF gjøre, og vi håper å få andre partier med oss på dette. Og du som stortingsrepresentant og KrF, vil du be Kristin Halvorsen konkret om å finne frem gullkortet, sånn at vi kan få finansiert produksjonen i Norge? Ja, det ingen grunn til at gullkortet kun skal være for bankene. Det å gi kreditter til denne type selskap synes jeg veldig spennende, ikke minst utifra en miljøtenkning. Så det vil i hvert fall KrF jobbe for, og Kristin Halvorsen har vist evne til å tenke miljø før, så jeg håper at vi kan påvirke henne.